denne ting som irriterer meg noe så grønt, og det er faktisk 16 ting. Da kan jeg starte. Folk som sier at jeg ikke kan engelsk. Da blir jeg så irritert. Da klikker jeg sånn, altså. Da kan man kanskje si det inni deg, ikke si det til meg, for jeg blir så irritert. Så klikker jeg sånn. Tenk å si det, liksom. Hvis jeg ikke kan det, så kan jeg det ikke. Tenk å bry deg. En spesiell person som sier det. Hvis jeg gjør en tabbe i gymmen, hvis det er sånn gruppegreier, og så jævlig dårlig balanse. Og ja, det er jeg egentlig ganske dårlig på, å holde balansen med. Og så når liksom en kommenterer meg og sier at du har ikke balanse av det mulig, det er sånn der, ikke si det da, hvis du mener det sånn. Trenger du ikke å si det. Du sier det inn i hjernen, for da du har en hjerne å tenke med. Hvis det er volleyball, jeg suger volleyball. Fy faen, der. Og så kaste en volleyball og serve med den. Jeg klarer ikke. Det er da. Fotball i gymmen, det er sånn der. Ja, men vi kan ikke sparke sånn, og vi treffer hun ikke, og... Men du kan tenke å skyte sånn. Jeg har lyst til å bare si, du gjør det selv. Vi skyter det. Folk som snakker grønt om seg selv, og så de tror at de snakker om meg. Det er sånn at hvis de snakker liksom, for å snakke om meg, og så sier de sånn om seg selv egentlig. Det irriterer meg. Det blir skytert. Så når folk snakker om meg, og så når jeg ikke er til stede, så får jeg vite etterpå. Og så hvis det er en person som står der, og der, så snakker den personen til den, ikke sant? Så sier han at hun er sånn og sånn og sånn. Så kommer det bare, ikke sant? Og da går selvfølgelig den personen til meg og sier etterpå. Det er sånn der, hvis den personen der, da kunne den personen der ha sagt det til meg da. Hvis det er noe du skulle sagt om meg. Eller så ikke si det da. Når folk sier noe stygt om klærne mine, og så videre. Hvis jeg har på meg for eksempel en bukse da, som er for eksempel rød, og så har jeg en liksom, som passer til den som i toppen og sånn, så har jeg sikkert den andre sko da. Tenk å faen ikke kommentere da. Og så kommenterer skoene mine og sier for eksempel da, hvis jeg har sko jeg ikke liker, så er det en annen som ikke liker det, så kommer jeg til å si, du har skikkelig stygge sko. Du kan si det. Det blir så irritert det. Hva sier så, vet du? Når folk ser på meg med et stygt blikk, så videre. Det er sånn at jeg for eksempel ser på den bare, tenk å vise det, altså. Herregud, blir så irritert. Folk som følger meg konstant enn hvor jeg går. Det er konstant, altså. Jeg kan gå ett skritt, så ikke samme person akkurat gå ett skritt som etter meg, liksom. Du trenger ikke å gjøre det. Og jeg blir videre det. Folk som tror at de er noe. Det er sånn der, sier liksom, prøver å leke kul og prøver. Ingen er perfekte. Ikke tro at du er noe, liksom. Herregud. Folk som kommenterer meg. Det er sånn der, fy faen, jeg får et mark. Det er sånn der, som mener at det, for eksempel at det, som har sagt at en person har sagt til meg at, eller en person egentlig, har sagt at jeg sjøliger. Ja, kanskje det. På Instagram er det kanskje nesten bare bilder av meg selv. Det betyr ikke at jeg er sjøliger for det. Er det mulig? Sier selv at de er stygge og så videre. Kanskje selv at jeg har sagt at jeg er stygg noen ganger. Men noen ganger så er jeg faktisk stolt av meg selv, det. Men de fleste sier at jeg er så feit og sånn, så kommer en annen da. Sier at du er ikke feit og sånn. Det er sånn der, sier bare, men jeg er så stygg, herregud. Det er sånn, mora mi. For at jeg møter ikke opp mora mi så ofte. Møter 4 ganger i året. Og så
Vi snakker konstant, som tror at jeg skal dø om 1 minutt. Snakker om alt og ut i hele tida. Og faren min, å herregud. Så at jeg ikke bor hos faren min, jeg veldig glad for å. Når faren min blander meg inn i ting jeg ikke har dritt med å gjøre, lager så mye ut av det, altså. Og så, for å blande meg i ting jeg ikke har dritt med å gjøre, da blir jeg irritert. Sånn der, skal blande i meg for. Kanskje for eksempel hvis en har problemer med ting hjemme, det trenger ikke å blande meg inn i det og si liksom masse forskjellig. Jeg vil ikke blande. Kanskje jeg har noen venner som kanskje har det vanskelig hjemme og sånt. Ja, det med vennene mine. Tenk om du sier først, eller? Først og fremst blander meg faktisk ikke inn. Det er jeg veldig glad for. Tusen takk. Men folk som blander meg i skyt. Ikke hver faen. For så sier at jeg skal gjøre det og det og det og det. Jeg skjønner at du må gå sånn og sånn og opp sånn og sånn. Ikke bry deg, gjør akkurat hva jeg vil nå gjøre. Når folk ringer meg for skjult nummer, jeg blir skytert. Jeg bare legger på, Enten så lar han bare ringe, så legger jeg på hvis folk ringer på meg på nummer som jeg ikke aner hva er. Enten så sender meldinger først, eller så ringer. Så jeg sender opp meldinger først og sier noe her da. Når folk ikke hører på hva jeg sier, så må jeg gjenta det hver jævla sånn som jeg dauer til det. Så jeg skal fortelle en historie som jeg var så drømt om og sånn. Så må jeg gjenta akkurat det samme. Hva er vitsen? Du har ører å høre med. Enten det går sånn, og nå så går det inn der, ut der, ut. Det er sånn, er det mulig? Det som irriterer meg mest av de punktene, det er faktisk, det er ikke dum. Skyter det. Du har ingen hjerne å tenke med. Du har tanken der. Og så når du skal liksom vise uttrykk, og du trenger ikke å gjøre det. Du kan holde det inni deg, enn å vise det, og så ikke tenk på det. Hvis du skal si noe slemt om noe, ikke si det. Det er som at jeg skal gå til en driven person og sagt at herregud, du er så stygg og sånn. Det viser meg at du sitter i uttrykk. Jeg gjør ikke det. Det er ikke sånn. Ja, det var... Jeg må litt lø av det her og rør, da. Men herregud. Ja, og så en annen ting. En av de punktene er når folk viser uttrykka sine. Sånn er det. Trenger ikke å gjøre det! Mora mi, og hun snakker konstant. Jeg skjønner ikke hva faen konsept. Jeg blir skyt av det. Faen, jeg skal blande min. Det er mulig. Bare vær. Trenger ikke å gjøre det. Ja, det var det 16 ting som irriterer meg noe så gøren. Det kan hende at jeg tar en sånn video her flere ganger, og hvis jeg kommer på noe da. Så det er bare å kommentere i kommentarfeltet hvis det er noe du kjenner deg igjen selv opp på. Kjenner meg selv på en ting faktisk. Men det er jævlig kjent. Ja. Altså, det er bare å kommentere i kommentarfeltet om hva du syns, eller om du kjenner deg i noe av dette. Så da skal vi ned på YouTube, og så skal jeg lønne på bloggen. Ja da, som irriterer meg, og jeg blir sur. Ja.
Så da prekas vi. Ja, da kommer dere til her. Sånn. Så da prekas vi. Så bare kommentere hva du synes om videoen, om du skjønner. Ja, så mora mi, jeg må bare si en ting. Hun gjentar det sånn at hun sier det. Ja. Hva er det? Og det så bare, uforrettet. Jeg kan være litt frekk en gang selv, men ikke så som hun. Og nå snakker vi. Ha det!